Esben, 1-1 i parken. Er du mest skuffet eller mest tilfreds? Det er vel litt sånn delt. Vi er tilfreds med poenget. Litt skuffet over spillet vi spiller her i dag. Jeg kunne ønske vi klarte mer på en så flott bane. Men vi kjemper, fighter, får med oss ett poeng fra et svært sted. Hvis du skulle prøve å beskrive kampen kort, hvordan var den? Nei, det er vel stort sett FCK som triller bollen. Vi forsvarer oss, og det gjør vi godt. Vi har noen midtstopper i dag som vinner nesten alle duellene, og det er selvfølgelig viktig, for de er gode inn i boksen. Vi får våre muligheter, litt på kontra og på et par innlegg. Men jeg kunne ønske sånn, i banespillet at vi hadde hatt litt mer. Og så får du score et mål. Hvordan var det å være tilbake i den rollen? Det var deilig. Det er en stund siden sist, og spesielt på frispark, så det var deilig å se den gå inn. Så, takk. Takk.